God morgen, kjære YouTube-family, og velkommen tilbake. Altså, vi har ikke snakket sammen siden før jeg dro inn på kokkeskolen. Og det føles ut som et helt liv siden jeg var der inne. Altså, det er egentlig mange grunner til at jeg har vært der borte, men jeg vil ikke at videoen skal handle om det. Jeg har aldri hatt en så lang, uventet pause fra YouTube. Jeg har filmet livet mitt hver dag glatt. I 10 år, med liksom kanskje et par pauser. Jeg kan sikkert telle på en hånd antall ganger jeg på en måte har hatt en lenge pause. Så jeg skal ikke juge, men jeg skal være helt ærlig og si at det har vært ganske deilig. Men det har på en måte heller ikke vært bevisst, fordi livet har bare flytt forbi, og alt mulig rart har skjedd. Jeg gleder meg masse til at jeg skal få se på kokkeskolen til høsten. Og sommeren har egentlig bare gått forbi. Jeg synes det er helt sjukt at det er 1. august i morgen. Altså sånn, for meg er det en gåte. Jeg skjønner ikke hva jeg har gjort, fordi jeg har liksom vært på Palmesus, og jeg har vært på Coldplay, men sånn bortsett fra det, så har jeg egentlig bare vært her hjemme, og hvilt meg, og slapp av, liksom. Så jeg har ikke vært på Rådås, liksom. Jeg har ikke noe sånn torslagent. Samboeren min og jeg var jo borte i hele fjor og reise, og i år var vi sånn, norsk sommer! Og det ble jo en regnfull sommer. Men sånn er det. Det har gått helt fint, og jeg har trengt også å bare ligge paddeflatt, og at det jeg gleder meg liksom til i ferien, det var å dra på telttur med samboeren min og hunden min. Liksom, hunden min, superpersonlig. Med Solan. Og apropos Solan, han er for øvrig hos Alexander og Elisabeth akkurat nå. Fordi vi flytter i morgen. Altså sånn. Jeg satt og så på flyttevlogs fra da vi flyttet fra Sarpsborg, og så var jeg bare sånn, hæ? Tenk at det skjer nå. Nå skjer det. Åh, jeg har tatt self-tan, som huden min har reagert dårlig på. Krøllet håret mitt i går. Han sitter og nyter en kopp kaffe, eller har fått meg en kopp kaffe. Siden vi ikke har snakket sammen siden sist, så tenker jeg at jeg bare tar dere gjennom hele prosessen av det å få solgt den leiligheten her. Jeg vet ikke hvor mye dere har fått med dere på andre plattformer, men jeg har jo da delt på i hvert fall Instagram og Snapchat. Husk å følge meg på Snapchat igjen, by the way. Det heter jeg Hanna YT, og jeg har begynt å vlogge der igjen hver dag. Så den må dere huske å følge. Men vi endte opp med å få solgt leiligheten vår for 4,8, som er 50 under det vi ville ha. Og det var mer enn bra nok, holdt jeg på å si, fordi det er kjøpersmarked. Vi måtte sette ned til 4,6, fordi at det ble en budrunde på første visningsrunde, men den runden gikk ikke gjennom, fordi kjøperne ville leie ut, eller ha garasje og så videre, og det kan vi på en måte ikke garantere. Det var man så vent for. Hele den bøtteballetten der, dere husker jo sikkert det. Så det ble jo ikke noe av. Men så satt vi ned til 4,6, og så var det en helt syk budrunde på liksom 20 bud frem og tilbake en hel dag. Samboeren min var på vakt, og jeg var hos kompisen vår, Henrik, og sov der, og vi liksom satt og følte med på budrunden hele dag. Og så ble han da solgt for 4,6 til slutt, som var helt sykt. Nei, 4,8 mener jeg, som var helt sykt deilig. Så det har vært litt sånn vakuumfølelse også, at leiligheten har vært sånn boligstyla, visningsstyla, hele sommeren føles det ut som. Eller ikke hele sommeren, men store deler annen, sånn at jeg bodde jo en periode hos, hos kompisen vår, Henrik, og vi har liksom ikke klart å pakke opp helt her, fordi at vi visste at det når som helst kunne komme en privatvisning eller en vanlig visning. Så den dagen den leiligheten her ble solgt, så det var da jeg faktisk følte for første gang på kjempelenge at jeg klarte å slappe av og lande veldig i den avgjørelsen, og også ta innover meg at shit, nå flytter vi faktisk til den nye, fordi den kjøpte vi, herren flyttet meg 16. mai liksom, og jeg har ikke fått nyte i det på en måte, fordi at det viktigste for oss var å få unna den her, sånn at vi ikke satt på to leiligheter og måtte liksom ut med 100.000 i måneden på to forskjellige leiligheter, fordi det er sykt mye penger, og det hadde vi ikke tenkt til. Nei, jeg bare har en sånn lykke inni meg over at vi fikk solgt den leiligheten, og at det ble så bra, og at de som skal overta her virker som noen nydelige mennesker, sånn at de får overta naboene våre, holdt jeg på å si. Og så er det da i morgen vi flytter til den nye. Og jeg er så spent, jeg gleder meg så mye til å vise dere leiligheten, og til å ta dere med på innredning og alt mulig. Klokka 12 i dag så skal vi faktisk på et møte med noen som muligens skal ha noe med leiligheten å gjøre, apropos innredning og ting og tang. Vi får se, jeg er veldig spent på det møtet. Eller jeg bør ikke være så veldig kryptisk, det er to jenter som jobber i et interiørdesignfirma. Jeg la ut det på Instagram her om dagen, det er noen som kjenner noen interiørdesignere, og det er egentlig bare for at jeg kunne tenke meg en sånn veldig tydelig rød tråd med en sånn gjennomgående vibe i hele leiligheten.
Og derfor vil jeg bare at det skulle være noen flinke som kan det, som skal få se på det. Så vi får se om det blir noe av, men nå så skal jeg bare forberede meg til en innspilling hos Lone og jeg skal ha. Vi skal spille inn en annonse, og så er det fullt om pakkekjør. Kan veldig fort bare vise dere kaoset her. Det er liksom ting overalt her. For første gang på så lenge så er det organisert inne på kontoret. Sorry, det er jo ikke noe fokus her. Ja, kastet masse produkter oppi her. Her står Noko, dem som skal overta her, de skal kjøpe litt diverse ting. Jeg har postet litt på Thais. Samboeren min ligger og sover enda, men soverommet vårt er helt bomba. Men det er også noe som er veldig deilig, at samboeren min har fri såpass langt ut i august nå, at vi kommer til å få god tid til å gjøre alt vi vil. Jeg har leid flyttebil, jeg skal sjekke om jeg har fått en bekreftelse på den. Og så tenker jeg bare at vi tar og prekes utover dagen når jeg har kommet litt inn i det. Altså, selvbrunninga mia. Ja, selvbrunninga mia. Og jeg fjernet neglene, by the way. Så jeg synes jeg har amputert, men ja, ja. Da har vi fått jobba litt. Status på rotet er fortsatt rot. Men tilbake i arbeid! Men tilbake i arbeid. Vi snakket akkurat om at vi synes det er så deilig å være tilbake. Og det er jo det beste med å ha en jobb man elsker. At man gleder seg til å komme tilbake til jobb. Så der er vi veldig heldige. Men så er det en rutinemennesker. Ja, vi liker å komme tilbake. Jeg føler mer at det blir sånn nyttårsaften-feeling for meg etter sommeren. Sånn fresh, nå skal vi komme i gang. Høsten. Høsten kommer. Fordi innspurt av året. 1. januar så er jeg bare sånn, jeg er fyllesjuk. Og jeg gleder meg ikke så sykt til høsten. Men jeg tenkte på det i går. Ja. Så var jeg sånn, jeg elsker jo alle sesonger. Jeg synes det er fantastisk at vi bor i et land hvor vi har sesonger. Selv om vi alltid klager på vinter. Det er en sånn type februar, men at det blir krisp luft, tenne duftlys, gjør det koselig, altså. Men så tror jeg man har vane av at høsten er ny start, fordi man har gått på skole hvor høsten er nytt år. Man har aldri begynt på nytt år egentlig i januar, man har aldri begynt august, det er liksom nytt år. Da kommer det noe nytt, ja. So we're ready. Dette blir en spennende høst, let me tell you. Klokka blir 10 og jeg har ikke spist frokost. Ikke jeg heller, nekter. 11 har blitt. Dagens frokost, 3 brødskiver med remoulade og saft. 6 skiver til meg. Ja. Remoulade og lag og livet. Siste frokosten, eller kanskje i morgen. Har du 6 skiver, sier Hanna? Nei, jeg vil ha egen, så det er ikke deg og meg. Da er det jeg som skal vlogge litt. Jeg har kjørt til Storesenteret og skal handle flyttesker og noen poser og litt bobleplast og sånn. Hanna og typen har et møte med noen interiørdesignere og litt sånn hvordan de skal løse det og om de skal jobbe sammen og litt sånn forskjellig. Så de har det nå, og da tenkte jeg at da kan jeg legge så godt løpe og kjøpe litt ting. Jeg hater å kjøre Teslaen dem. Jeg hater å parkere i parkeringshus. Jeg har gjort begge nå. Tok en dritlett parkering fordi jeg gidder ikke og prøve med noe sånn rygging inn og luke og not my thing. Så vi får håpe jeg får det å stå her. Jeg tror jeg kan det, men ja, nå stikker vi og kjøper noen flytteposer. Sånn, da har jeg fått handlet litt. Det tok litt tid å få med seg alt ned, men det gikk. Da er vi ferdig i møte og klare for å dra og hente flyttebilen. Altså, jeg gleder meg og mye. Jeg føler ikke helt at jeg vet hvor vi skal begynne med hva vi putter inn i den bilen, men vi skal i hvert fall hente noe i dag, sånn at vi kan flytte alt av ferdigpakket esker og poser inn i den, sånn at det bare er for oss å kjøre av gårde i morgen. Jeg har da bestilt en svær sprinter fra Bislett Byrutleie, og Lonito, A-Bak setet. Hei. Sam Bossen sitter der. Og møtet gikk veldig bra forresten. Gleder meg til å fortelle dere mer om det. Yes! Ok! Jesus! Da skulle vi hente en leiebil i dette været. Så får jeg frem søtta? Og jeg tuller ikke å si at jeg er altså gjennomvått. Det var godt. Det var jo gøy. Nå har vi hatt på bilen. Det går ikke å hoppe meg opp lenger. Oi. Hei, hvor er det gått? Oi! Da var vi på vei. Da er vi på vei. Here we go. Kamerader. Nå har vi fått pakket ned en god del av leiligheten, faktisk fylt den flyttebilen vår ganske greit. Vi har handlet inn til taco, og nå skal vi faktisk spise middag hos Alec og Elisabeth som passer sola! Stopp, jeg vil gå ut, jeg vil gå ut! Sola! Sola! Hei! Det jeg skulle si før vi så solen var at nå så skal vi inn og spise taco, fordi vi har pakket ned alt av kjøkkenutstyr
Så det er egentlig ingenting igjen i leiligheten. Det som er igjen er senga våres og noen esker som vi ikke har fått ut enda. Så nå blir det gøtt med noe, en liten matpause. Glemmer at det er kaldt Pepsi, ja. Ja. It's officially moving day! Og jeg er altså så gira. Samboeren min, hvordan har du det? Trøtt, ja. Altså, for dere som har vært her lenge, så vet dere at det finnes én outfit på flyttedagen, og det er denne her. Altså, den her har jeg flyttet med fra Sarpsborg til Oslo, fra den ene her til Oslo til den her, og nå, let's make it a tradition. Så jeg jekka meg opp en Noko, skal rydde ut produkten av dusjen, for den brukte vi i går. Altså, tenk at vi liksom har tatt på siste dusj, har sovet her på siste gang. Det er helt sånn vanvittig, fordi det er jo ikke så lenge siden vi egentlig flyttet inn her. Så når man tenker tilbake på det, vi flyttet jo inn her, vi kjøpte den her november 2021, og så flyttet vi ut nå halvandet år senere cirka. Og i søren forresten, jeg har glemt å vise dere. Jeg har fått første utkast fra interiørdesignerne som vi skal jobbe sammen med. And let me tell you, den leiligheten kommer til å bli sykt fin. Altså sånn, by the way, jeg kjøper en ny X-Lash-Lan, for jeg har helt innsykt kort vipper nå. Jeg har aldri hatt så kort vipper før. For å gjøre ting til noe annet. Men ja, jeg vil virkelig ta dere med på every step on the way til å få leiligheten akkurat sånn som vi burde ha. Og når vi doblet plass, altså doblet størrelse på leiligheten, og liksom visste at vi har veldig mye mer på fylle, så ville vi også bare på en måte få noen friske øyer på leiligheten, og få noen til å være sånn, ok, det her er våre anbefalinger basert på våre ønsker. Fordi ingen av oss er sånn kjempeskerpe på interiør, og får det til å se sånn harmonisk ut i en rød tråd. Og det er jo det interiørdesignere er helt rå på. Så vi har foreløpig satt i gang et samarbeid med noen helt nydelige jenter. Men det venter jeg litt med å fortelle om, fordi jeg vil liksom virkelig snakke godt med dem først om alt. Hvor vi på en måte introduserer dette, den jobben de skal gjøre sammen med oss. Men jeg kan bare vise dere innspoen. Ok, det her er for eksempel et inspirasjonsbilde. Wow, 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 wow. Det her er det, det her er det. Jeg elsker den runde øya, så det vil vi veldig gjerne ha. Det er et inspirasjonsbilde, det er det. Så liksom, dere skjønner kanskje at det blir en litt annen type vibe i leiligheten nå enn hva vi har hatt her. Men det kjenner vi også at jeg er veldig klar for. Sånn, men da er utveien gjort. Ikke brenner på bålet, men jeg pleier å greie brynene mine. Nei, med tannkosten. Tannkosten, det sier jeg aldri. Tannbørsen. Forresten, bought myself this as a summer gift. Det har jo regnet hver eneste av hele sommerferien, så yay. Men i søren, den her lukter godt. Den her lukter bare samme. Sånn, det er jo fare for at den jeans-greia her ryker, kjenner jeg. Både bokstavlig talt at den spjærer, fordi den har levd i ganske mange år nå. Og fordi det er mulig at jeg må skifte, fordi jeg har lyst til å gå i treningstøy. Det må vi se på. Nei, men nå må jeg gå og fikse meg. Klokka er 7:45, og det er under 2 timer til vi overtar nøklene. Reddes det ut. Totalt kaos fortsatt, men snart tomt. Ok! Nå har vi fått flyttet den svære flyttebilen til en gratis parkering i gata våres. Og så har Lonito kommet! Hei! Hjulpet oss litt med å få inn de siste tingene. Og så har vi fått med oss den her, som er papirer til megler. Klokka er 09:35, og det er 25 minutter til vi står med nøklene i hånda. Jeg gleder meg altså så mye. Tenk deg, gutten min. Det er helt sykt. Så nå har vi relativt full bil her også. Og veldig, veldig, veldig snart skal dere få høre om alt og se hele leiligheten. Altså, jeg er så glad nå, dere. Vi har overtatt leiligheten. Altså, gestikuleringen min da er på et nytt nivå. Jeg er altså så gira og glad. Nå kan jeg også si noe jeg ikke har sagt, som er at det ene av 3 soverom skal være Norisit! Så det her er da soverommet til Nora, som vi da skal male, eller det er et av rommene vi skal male. Fornøyd? Veldig fornøyd. Ja. Hun skal da begynne å studere her i Oslo, og det var jo bare den perfekte løsningen for meg, å få bo med bestvennene mine, og søstrene mine, og kjæresten min elsker jo også Nora, så det var liksom bare den perfekte matchen. Så hun skal da bo her med oss i et år, i stedet for å leie i et kollektiv. Det passet liksom bare, det klaffet perfekt.
med at det var 3 soverom. Nora leier da hos oss i et år. Så det er den beste løsningen. Jeg så fornøyd med det. Så har vi da det rommet som er i midten. Når du kommer inn døra der, så er det her rommet. Det her skal da være kontoret til Lone og meg. Det rommet her skal vi da også male. Oi, skal vi se sånn. Men her skal vi da ha kontor. Videre inn her er da badet vårt. Her har vi da doen. Her har vi da dusjen. Så har vi plass til vaskemaskinen og tørketrommel her. Noe oppbevaring her. Og så har vi skap. Vi har jo da snakket med noen utrolig flinke jenter som muligens skal være med på å komme med 3D-tegninger og virkelig planlegge hvordan vi kan endre det på sikt. Sånn som for eksempel på badet her, liksom for eksempel plassbygge noe til tørketrommel og vaskemaskin, og eventuelt da med tida bytte ut flisene, men vi er jo i utgangspunktet kjempefornøyde med leiligheten, og det eneste vi ser for oss at vi vil 100% gjøre, det er å male. Men de jentene har da masse gode ideer til ting vi kan gjøre. Så det her er da badet vårt, og vi er skikkelig fornøyd. Her har vi da også oppbevaring i gangen, skoskap, fullt kjør. Her inne er, har du vist dette? Kontoret. Kjæresten min prekker i telefonen på soverommet, så jeg kan vise dere her. Her går vi da inn til det som er stua og kjøkkenet vårt. Altså, wow! Se så svært og fint. Og hvis man går ut her, så har vi da hageflekk og veranda som går hele veien rundt hit. Så vi har faktisk 85 kvadrat ute, og nesten 90 her inne, og det er sånn seriøst nesten det dobbelte av hva vi har hatt. Og det er bare helt sykt. Altså, jeg kan nesten ikke tro det. Det er så fin. Og jeg gleder meg så enormt mye til å bare komme i gang og bo her. Vi skal jo da sove her første natt i dag. Nora sover første natt i morgen. Men vi vet i hvert fall at vi ønsker å male vegger. Så vi skal da dra og kjøpe litt farger og sånn nå. Og inn her er the master bedroom. Woohoo! Her har vi da en kjempesvær garderobeløsning. Inn der også, som vi har sånne søte dører på. Altså, her føler jeg vi har skikkelig sånn hotellfeeling. Her har da tidligere eier hatt en TV. Og her har samboeren min og jeg et lite bad som er tilknyttet til soverommet. Tenk at vi bor her nå! Altså, jeg klarer ikke å skjønne det. Vi er så fornøyd, og så gira, og så glad over det her. Og altså, hjertet mitt bare fyller seg med tankene på at vi skal bo med Nora i et år, at vi skal leie her, at vi skal få liksom glede av å spise frokoster sammen, og vi har så masse felles venner, og liksom ha vinkveller, og liksom bare være her hjemme sammen. Jeg har jo bodd et par forskjellige steder nå. Jeg har bodd 2 forskjellige steder i Sarpsborg, 2 forskjellige steder i Oslo, så det her er den 5. gangen jeg flytter. Men den leiligheten her har vi da kjøpt med tanken om at vi kommer til å bli her lenge. Fordi den er såpass stor, og totalt har vi da 3 soverom. Så om vi får barn om noen år, for eksempel, så har vi plass til det. Eller da når Nora flytter ut, så kan vi ha et gjesterom. Så vi har liksom så mange muligheter. Og ikke minst at jeg da faktisk får et skikkelig kontor sammen med Lone, som vi bare skal gjøre så mye bra på. Så her inne også tenker vi å male til en litt annen farge. Vi tenker egentlig å male de aller fleste rommene. Så nå har vi masse venner som kommer og skal bidra i dag. Vi er så heldige som har en så stor, fin krets rundt oss. De skal komme og hjelpe til. Og jeg er altså så sykt takknemlig og gira og glad. Hei, hei! Hei. Nå er det oss. Nå har vi kommet oss. Ja, jeg har litt sånn takeover på denne flyttevloggen, ja. Nå er vi på Maxbo, og så skal vi finne disse fargene fra Jotun. Så vi får se hva det blir. Jeg tror de skulle gå for noe hvitt. Noe sånn sandfarve. Noe sand. Heng med! Her har vi teipet litt, eller jeg da. Jeg teipet det som skal være i kontoret. Kommer seg. What a day. Yes.
Vi er nå herved låst ute. Venter på maten vår som er her om 20-30 min. Fra Masala Politik. Skal smelle en pizza om den før den kommer, fordi jeg er så sulten at jeg må ha noe i magen min. Nå. Vi har da vært en tur på IKEA for at Norisito skulle få seg pakska. Og det ble det. Det ble det. Halleluja. Jeg er fornøyd. Og nå har vi da kjørt den svære bilen tilbake til vår gamle adresse. Tømt den leiligheten der helt, så nå er leiligheten her bare full av ting. Alle tingene vi eier står rundt omkring inne her. Vi har klart å male ett strøk på rommet til Noris. Teipet hele leiligheten. Fikk kjempegod hjelp av både Jørgen, Mathias og Thea og Sjøvek. Så alle rom er egentlig klart å males nå? Det er alt bare er klart, ja. Teipet ferdig. Og i morgen skal jeg på en hudpleietime og ha et møte og litt sånn, så livet går på en måte videre. Det er liksom rett opp i flyttinga, det hadde jeg ikke gjort. Nei, jeg skjønner ikke at jeg gjorde det. Men nå får jeg ikke, nå er det for sent for å avbestille. Men nå er jeg for 20 minutter til indisken kommer. The restaurant is busier than we thought. Nei, tuller du nå? That was not what I needed today. Jeg begynner. Den her er om 45 minutter. Good morning. Det her er foreløpig status på leiligheten. Jeg har begynt å sette ting inn i skaper og sånn. Jeg har sovet kjempegodt. Og tenkte jeg skulle gå og vekke de andre nå. Og de to kommer hjelpe meg med litt fortsettelser. Jeg gleder meg åpenbart helt sykt til å vise dere alt i prosessen her fremover. Og den leiligheten her kommer altså bare til å bli så sykt fin. Og jeg håper dere har syntes at det har vært gøy at jeg er tilbake på YouTube igjen. Kom gjerne med noen spørsmål i kommentarfeltet hvis det er noe dere lurer på. Eller hvis du har noen innspill eller whatever. Det er alltid så deilig å høre hva dere tenker. Fordi denne YouTube-kanalen her er jo ikke bare meg. Den er jo dere først og fremst, og så meg. Så bare tusen takk for at dere fortsatt er her. Og for at dere ser på videoene mine. Kommenter en pappeske hvis du har sett helt til nå. Din søte lille sjel. Og så skal jeg ta tak her. Og lage en ny flyttevlogg med en gang. Ha det!